Du er nærmest nabo til Tingstadjordet, hvor starten på virkemennene er. Vi har hørt at du tidligere har hatt ganske spesielt problem. Kan du fortelle litt om det? Problem? Ja, vi har jo hatt problemer tidligere med... Du sikter sikkert til den saken med toaletter og slike ting. Men det er... Det problemet har vi ikke lenger, men... Før så var det før de hadde nok doer oppe der, så var det slik at folk fløy litt rundt på doen, og, eller i uthuset og gjorde fra seg rundt på gårdstuen og slike ting. Hvor stort har det problemet vært tidligere for dere? Det har ikke vært veldig stort, men det er jo ubehagelig hvis noen personer kommer inn på gårdstuen og gjør fra seg. Det er ikke noe, men det er ikke mange. Så slik sett så er det ikke noe, per i dag er det ikke noe problem lenger. Nå har vi gjerdet inn og godt vakthold. Hva har arrangørene gjort for å bedre det problemet? De har skaffet til vei flere doer, og så har de gjerdet inn, så det har hatt veldig god effekt. Nå hopper vi over til noe annet. Du skal gå Birken i år. Hva er dine forventninger om årets Birkebeinerrenn? Mine forventninger er at jeg tror det blir et fint renn, og jeg skal ha mine egne personlige mål jeg skal slå. Så. Hva er det målet? Nei, jeg skal gå litt bedre enn jeg gjorde i fjor, og gjort tidligere år. Det er mine mål. Hvilken tid gikk du på i fjor? Fjor gikk jeg på 4.14. Har du gått mye på ski før Birken? Jeg har gått en del på ski, det har jeg gjort. Det er god trening å gå bakken opp til Skramstadsetra. Jeg har hatt en del timer oppover der. Hvordan kommer du til å legge opp løpet? Nei, ikke noe spesielt at... Nei, jeg har ikke noe spesielt plan på det. Jeg prøver å slappe av de siste dagene nå, så... Ja... Prøv å kvile mest mulig. Hvilken del av Birkebeinerløypa er din favoritt? Favoritt? Nei, det vet jeg ikke. Nei, det kan være innover mot Rødfjellet, da er det ikke så mye bakker. Da er det flatt. Ellers så, nei, jeg har ikke noen sånne favorittpunkter. Du får lykke til i morgen. Takk for det.